Ja, jeg heter Berit Andersdatter Bongo, og jeg er født og oppvokst i Alta, på Latari. Og så kom jeg hit til Kautokeino i 1974. Det var en ung sykepleier. Jeg hadde gått på sykepleierskolen i Hammerfest, og jeg hadde jobbet litt på medisinsk avdeling, og så hadde jeg tatt intensiv sykepleie-videreutdanning før jeg kom. Så fikk jeg jobb som helsesøster her, og det var jo litt av en overgang å komme hit til Kautokeino den gang. Det var jo nesten sånn liten ødemark, og jeg var jo helsesøster, og jeg fikk jo beskjed, det var en distriktslege her, og så hadde vi en turnuskandidat, og så hadde vi en fysioterapeut som var på helsesenter. Og jeg fikk da vite at som helsesøster så måtte jeg fære på, få leid en sånn snowmobil, og så måtte jeg fære på vidda, for det var små babyer som bodde på vidda, og så hadde de hunder, så måtte de ta med medisiner, for det var noe ormekur. Så det var jo helt sånn en veldig overgang for meg. Men jeg husker på en helsetur så var det en som kjørte, en som heter Haugen, en snowmobil, og så var det en fysioterapeut, og det var en turnuslege, og så var det meg. Så kjørte vi over hele vidda, og så overnatta vi på, og så hadde vi hadde med oss en sånn tolk enda, og det kan jeg også si, det var avdøde Per Gaino. Han skulle være vår tolk og veiviser på den turen. Så vi brukte sikkert nesten en uke på den turen. Så det var jo en helt sånn spesiell opplevelse. Og jeg var bare med på en tur, for jeg var bare helsesøster et år. Så gikk jeg over til som styrer på familiedaghjem i Kautokeino, som da åpnet for psykisk utviklingshemmede. Og når jeg tenker på det, så var det ikke sånn i den tid at det var småbarnsmødre og fedre som måtte komme på helsestasjon, for den gang så var det ikke motorisert ferdsel på vidda. Da var det rein. Og det betydde at det var derfor at helsepersonell, helsesøster, måtte dra på vidda, for at vi hadde da en snowmobil som vi kunne leie her. Så det var en veldig fin tid egentlig. Og da fikk vi jo se barna også i sitt hjemmemiljø. Og det var jo samisktalende foreldre som jeg møtte. Og jeg var jo helsesøster, som sagt, og den gang så var det ikke noe sånn timebestilling for barnekontroll, sånn som det er i dag. Nei, da var det når småbarnsforeldrene fikk vite at det var barnekontroll, så kom alle på barnekontroll. Og jeg husker min første barnekontroll, og vi hadde også legedag sånn en gang iblant, når vi hadde barnekontroll. Og jeg begynte å jobbe klokken 9, og vi var ferdig klokka 7 om kvelden. Og den gang så var ungene i komsa enda, bundet fast i komser. Og jeg husker distriktslegen sa til meg, kan ikke du gå og si til mødrene at de må kle av ungen fra komsa før de kommer inn på mitt kontor? Jeg gjorde så. Men det skjedde ingenting. De kom på mitt kontor, de brukte god tid, snurret opp de her bandene og alle som er på komsa. Så vi var ikke ferdig før klokka 9 om kvelden. Og jeg forstod samisk, så jeg trodde også at jeg kunne samisk. Så jeg snakket jo den samisken som jeg trodde jeg kunne. Og så gikk det en ukes tid, så fikk jeg besøk av en av mødrene på mitt kontor. Og hun så ikke på meg, hun satt seg ikke, hun bare så ut gjennom vinduet. Så sa hun til meg at nei, nå har jeg snakket med de andre mødrene, og vi har funnet ut at du forstår samisk. Men vi har tenkt at du kan bare snakke norsk, du. Så ble jeg så forferd, for jeg var jo kommet hit som samisk sykepleier, og jeg var jo kommet for å gi sykepleier til samefolket. Det var liksom en av grunnene til at jeg kom også her, for jeg så hvordan samiske pasienter ofte ble behandlet på sykehus. Så jeg skulle jo liksom være en god samisk sykepleier. Ja, så sa jeg,
hvorfor får ikke jeg snakke samisk? Nei, du skjønner, sa hun, mora der at hvis du snakker norsk, så lærer jo vi også norsk. Og jeg visste jo, i ettertid så vet jeg at hun var jo sånn, bodde jo mye på kysten, store deler av året, så den kunne jo godt norsk. Så jeg ble jo litt forfæret over det der, så da reiste jeg tilbake til Alta, til mor min, og så sa jeg, mamma, de vil ikke at jeg skal snakke samisk i Kautokeino. Ja, sa mor min, har ikke du merket det at mannen din som fra Lappaloppal, han snakker heller aldri samisk med deg. Dere snakker bare norsk. Nei, og nå må jeg fortelle deg sannheten, sa hun. Når du snakker samisk, så snakker du som en 3-4-åring. Og det er veldig ubehagelig å høre på deg. Og du, så sa mor min at du var det første barnet som lærte meg norsk der i Latteri. For jeg hadde hørt at eldste søsteren min hadde gått 1 år, første klassen 2 år, og jeg tenkte, det har ikke jeg tid til, for hun kunne ikke norsk. For jeg skal bli lærer, hadde jeg bestemt, når jeg var sånn liten. For jeg var så beundret den læreren som gikk med den fine veska der. Og da, når jeg begynte på familiedagen, etter hvert, så hadde jeg gode kollegaer som lærte meg, og hjalp meg å snakke samisk. Så nå tror jeg at jeg er ganske god å snakke samisk. Endelig, ja. Og når jeg var ferdig med den helsesøstertjenesten, så fikk jeg da vite at det skulle komme en institusjon for psykisk utviklingshemmede i Kautokeino. Og det var en foreldreforening for psykisk utviklingshemmede, og avdøde Inga Turi Hetta var leder der. Det var fylkeskommunen som skulle starte med det, og jeg fikk også vite det at det ble 6 små institusjoner rundt omkring. For det betydde at vi skulle tilbakeføre psykisk utviklingshemmede, som blant annet var på Trastad gård og rundt omkring i Norges land, til små institusjoner, og vi skulle begynne med mer sånn opplæring og trening av psykisk utviklingshemmede, og det skulle bli slutt på den tiden at jeg skulle bo i stue inn på en stor institusjon. Så jeg søkte da etter anmodning fra den gang Øyvind Vannbakk, distriktslegen Øyvind Vannbakk. Jeg sa jeg kan søke på miljøterapeut. Nei, sa han, du skal søke som styrer. Så søkte jeg som styrer på Kautokeino familiedaghem, og jeg fikk jobben. Og jeg startet den. Jeg var 25 år. Vi hadde veldig god opplæring. Fylkeskommunen fulgte oss opp med mye kurser, veiledning. Vi hadde masse konferanser. Og vi hadde det som var veldig bra, vi hadde tett og nært samarbeid med alle foreldre. Så det var virkelig en fin tid. Og jeg reiste jo rundt for eksempel til Trastad gård, og der fikk jeg vurdere noen som var fra Kautokeino, og fikk den tilbake, og så lenger sørfra. Så alle de som hadde før måtte bli sendt ut av kommunen, samisktalende, barn og unge som han måtte bli sendt til norsktalende, de fikk komme tilbake til Kautokeino. Vi hadde et internat, og der skulle folk bo, og så hadde vi et dagsenter, og der skulle det være aktiviteter. Og vi hadde 6 sånne faste boplasser. Og ellers så hadde vi et dagtilbud, så vi var sånn cirka 14-15 stykker. Så fylkeskommunen, vi hadde en buss, så barna fikk bo hjemme. De som kunne, de voksne bodde på internat. De som kom fra Trastad gård og rundt omkring. Det var mer voksne folk, så de hadde sin egen hybel på internatet. Var det mange som bodde utenfor Kautokeino? Husker du det? Jeg tror det var en sånn 4-5 stykker som jeg fikk tilbakeført. Og på dagsenter, der hadde vi en gruppe for
som hette førskolegruppa, og der hadde vi altså barn som var i førskolealder, og så hadde vi en arbeidsstue for snekkerarbeid, og så hadde vi en sånn håndarbeidsstue for de som ville ha håndarbeid. Og så hadde vi en kjøkkengruppe. Og alle som kom, og alle det skjedde jo noen lovendringer også, så alle hadde krav på undervisning. Så vi hadde også et nært samarbeid med skolen, så alle sammen fikk faktisk skoletilbud. Både barn og ungdom og voksne. Alle fikk det. Vi hadde voksenopplæring, så det var virkelig bra. Og du skulle sett for en utvikling vi hadde. Og vi hadde veldig godt miljø. Og vi hadde bare samisktalende ansatte i Kautokeino. Og fylkeskommunen var veldig flink på å skolere folk, så veldig mange av de som startet opp der uten noe sånn utdanning, de tok både vernepleierutdanning og helsefaglig utdanning. Og vi fikk permisjon med lønn, så det var virkelig en bra tid. Og vi hadde altså så godt arbeidsmiljø, og vi jobbet intenst med å få utviklet brukt alle dem sine evner, og du skulle sett for en utvikling de hadde. Jeg husker, hver morgen så hadde vi møte. Da hadde vi møte alle ansatte og alle beboerne og de som kom om dagen. Så hadde vi morgenmøte, og der gikk vi jo gjennom hvilken dag det var. Og jeg husker det var en som aldri hadde lært å skrive sitt navn, men han lærte det, for hver morgen så fikk han skrive sitt navn. Og da husker jeg det også var en lærer som sa at jeg har prøvd i 12 år å lære denne gutten å skrive navnet sitt, men ikke klart det, men vi hadde klart det. Så vi hadde virkelig et kjempemiljø for de som bodde der, og alle ansatte. Og vi hadde møter, og vi samarbeidet. Vi hadde aldri noen sånne store konflikter. Det var som en drøm, det er sånn drømmeverden. Det var sånn drømmeverden. Og vi var som en stor familie på en måte. I 15 år fikk vi leve i den der gode verden. Så ble det slutt igjen, så fylkeskommunen la ned alle sånne små institusjoner, og da var det alt skulle overføres til kommunene. Så familiedaghjemmet i Kautokeino ble etter hvert lagt ned og solgt til private, og de fikk flytte liksom i sine egne boliger rundt omkring, for det var liksom enda en ny reform. Da skulle alle få sin egen bolig og leilighet, så de fikk flytte dit. Og det at de måtte flytte de voksne måtte flytte i sine egne leiligheter, det ble jo veldig ensomt, for det var jo ikke veldig så mange som kom på besøk, så det var også noe som vi diskuterte, husker jeg, senere, at de var ensomme. Så vi som hadde jobbet med de utviklingshemmede, vi prøvde jo å gå på besøk, men vi så jo at de ble mer og mer ensomme. Og i dag så er det jo slutt på at de skal bo i sine egne leiligheter. Nå er det jo blitt et stort sånn omsorgssenter, så på en måte så er vi tilbake igjen til en stor sånn sentralinstitusjon som var. Så der skal de bo. Selv om det heter at de har sin egen leilighet der, så er det allikevel en stor institusjon. Omsorgssentrene er jo store institusjoner. Og jeg sitter jo enda i er med i forbundet for utviklingshemmede, og jeg er også kjent med at det forbundet de prøver igjen å arbeide for å få vekk de her store omsorgssentrene. For det høres så fint ut at de har sin egen leilighet i de store sentrene, men det er allikevel en institusjon. Det er helt noe annet enn når det var en sånn dagsenter og arbeidssenter, og så at de hadde sine egne hybler. Og så hadde de vi hadde en stor sånn fellesstua på internatet. Så de som ville være alene, de kunne gå på sin egen hybel og sin egen rom, og de som ønsket å være i stua og være litt sosial, de fikk komme dit. Så det var helt spesielt. Så dessverre det har blitt slutt på den tida.
jeg synes det er veldig trist at det er blitt sånn. Men sånn er nå livet foreløpig. Det ble ikke det samme tilbudet etter det som det var den gang.